Kjære landsmøte. La meg først få hilse fra det samepolitiske møtet i Senterpartiet som vi hadde i Alta 15. mars. Vi i Samepolitisk råd er utrolig glad for å kunne få møte på Senterpartiets landsmøte her i Haugesund. Vi fikk 4,7% av stemmene ved sametingsvalget, men uten utjamningsmandat fikk vi ingen inn. Men vi var farlig nær i to valgkretser. Det var sterkt beklagelig. Det første og viktigste nå for det samepolitiske arbeidet er å få et styre opp og gå i valgkrets 7. Det bærer området Sør-Norge sør for Trøndelag, Sør-Trøndelag. Her må vi få en god forankring i partilagene og i alle fylkene og i lokallagene, ikke minst. For det er mange samer som bor i dette området. Noen har vandret ut på arbeidsvandring til hovedstaden og Bergen og så videre. Og de er der de ønsker å være med. Det er bare Senterpartiet som ikke har hatt valgkretser her. Vi i sampolitisk landsmøte har valgt å fremme fire resolusjoner til dette landsmøtet. 1. Fritt fiske for båter under 11 meter står på side 3 i innlegget. Og jeg merker oss med glede at dette er forankret sentralt inn i partiet nå. Det er en gammel, gammel sak som vi har hatt i det sampolitiske arbeidet. Og det betyr utrolig mye rundt om i hele landet. Den andre resolusjonen vi har fremmet er en om fiskeressurser må forbli på norske hender. Det står også på side 3 i den opprinnelige innleggen. Det er en resolusjon jeg vil si har mange ting i seg, og dem som er opptatt av EU-kampen vil kunne finne mange interessante perspektiv i den. Jeg oppfordrer dere til å lese den. Jeg ser at den resolusjonen har enda ikke fått helt klar forankring i den hovedfremmingen som er gjort av resolusjonskomiteen, men jeg gjør oppmerksom på at den bør leses. Vi har også fremmet en om tvangssammenslåing av kommunene ikke vi vil ha. Det har mange opptatt av, men vi gjorde det nå likevel for å markere hva vi står for. Den siste som kanskje er veldig viktig for det samme politiske arbeidet er regjeringen har fullstendig tapt kontrollen over dagens rovviltbestand. Den står på side 49 i den opprinnelige merknaden. Hvordan står det nå til med ute i våre utmarker? Jeg skal bruke et bilde fra reindriften som eksempel. Og dere ser en del år, dere ser kalver og voksne dyr i reinbeitedistriktene. Året 2004 er et kjerneår. Det er nemlig det året rovviltforliket ble inngått. I Øst-Finnmark hadde man en tapsprosent på kalva på 21%. Kom vi til 2012, 32%. 2013, 40%. Og voksne dyr har samme utvikling. 6, 10, 12%. Og hvorfor? Man har ikke tatt ut de rovviltene man skulle gjøre, og vi har enda ikke tallene klar for 2014, men det er vel ingen grunn til å anta at tallene blir lavere. Vest-Finnmark har også dramatisk økning, som vi ser. Troms har også veldig høy, opp til 56% tapt for kalver, og 15% for voksne dyr. Nord-Trøndelag, 50%. Nordland, unnskyld, 59%, veldig høyt. 15% for voksne dyr. Nord-Trøndelag, 50%. 10% ned, det kan skyldes at man er veldig ivrig på å gjete reinene i Nord-Trøndelag. Det er jo en sånn tilpasning til omgivelsene. Sør-Trøndelag, 20% og 5%. Dette er tallene som vi bare har tilgjengelig for, og vi brukte det i valgkampen for oss, om utmarka, elevlig utmark som vi ville ha. Det kunne ha stått sau her, det kunne ha stått andre ting. Dette er da hovedsakelig, og 90% av tapene skyldes vern av rovvilt, og spesielt jerv.